Leksjon 1. Velkomstkampanje. Kampanjen du nevnte høres spennende ut. Den ønsker alle velkommen inn i hjemmene og nabolagene dine. Ja, det er et flott initiativ for å fremme fellesskapsånd. Absolutt. Byggeforbindelser kan styrke nabolag. Jeg tror det oppmuntrer folk til å engasjere seg med hverandre. Ja. Det er så viktig å skape en følelse av tilhørighet. Og det bidrar til å bryte ned barrierer mellom ulike grupper. Nøyaktig. Alle fortjener å føle seg velkommen og verdsatt. Jeg elsker den ideen. Det er en fantastisk måte å fremme inkludering på. La oss finne måter å støtte initiativer som dette i vårt eget samfunn. Leksjon 2. Utforsk Rockies. Noe av det mest kjente fjellandskapet på jorden er konsentrert i de kanadiske Rocky Mountains. Absolutt. Utsikten der er rett og slett fantastisk. Jeg har hørt turstier tilby utrolige panorama. Ja, det er et paradis for turgåere med så mange alternativer å utforske. Jeg kan bare forestille meg hvor majestetiske toppene ser ut personlig. Definitivt. Dyrelivet og naturen der er også fantastisk. Jeg vil gjerne se de turkise innsjøene og de ruvende fjellene på nært hold. Jeg også. Det er et reisemål som virkelig fanger naturens skjønnhet. La oss planlegge en tur for å oppleve det sammen. Leksjon 3. Miljøansvar. Vi må ta tak i hvordan forurensning har påvirket vår jord, elver og skoger. Absolutt. Det er bekymringsfullt å se påvirkningen på miljøet. Ja, disse naturressursene ble testamentert til oss av våre forfedre. Og det er vårt ansvar å beskytte dem for fremtidige generasjoner. Nøyaktig. Vi bør gå inn for bærekraftig praksis for å reversere skaden. Ja. Hver liten handling kan bidra til en større endring. Det er viktig å øke bevisstheten om disse problemene. Definitivt. Utdanning spiller en avgjørende rolle i å fremme miljøforvaltning. La oss finne måter å bli involvert i lokalt bevaringsarbeid. Leksjon 4. Telefonetikett. Hørte du om den nye kleskoden på jobben? Nei, hva er endringen? De implementerer en mer avslappet kleskode for å fremme komfort. Det høres interessant ut. Jeg tror det kan øke moralen. Ja. Folk presterer ofte bedre når de føler seg komfortable. Absolutt. Men jeg lurer på hvordan de definerer avslappet. Jeg tror de tillater mer fritidsklær, som jeans og fine skjorter. Det er flott. Det er fint å ha litt mer frihet i hvordan vi kler oss. Ja. Det handler om å balansere profesjonalitet med komfort. Leksjon 5. Endringer i atferd. For mennesker som har levd gjennom denne perioden, har endringene virket ganske dramatiske. Absolutt. Verden har forandret seg på så mange måter, spesielt sosialt. Ja, og disse endringene påvirker ofte folks atferd og holdninger.
Jeg synes det er fascinerende hvordan historiske hendelser former hverdagen vår. Nøyaktig. Folk tilpasser seg omgivelsene sine, skaper nye normer og tradisjoner. Ja, og det er interessant å se hvordan ulike generasjoner reagerer på disse endringene. Høyre. Hver generasjon har sine egne unike utfordringer og triumfer. Jeg tror å forstå denne atferden hjelper oss å få bedre kontakt med andre. Definitivt. Det minner oss om vår felles menneskelige opplevelse. Leksjon 6, helgeferie. Høres perfekt ut. Hvor lenge blir du? Bare en uke, så hjem igjen. Jeg kan ikke vente med å utforske. Det er en fin mengde tid å virkelig suge inn i opplevelsen. Ja, jeg vil prøve så mye som mulig mens jeg er der. Hva er på listen du må se for turen? Jeg vil gjerne besøke noen lokale markeder og historiske steder. Det høres spennende ut. Det er alltid gøy å lære om nye kulturer. Absolutt. Jeg vil fordype meg i de lokale skikkene. Og ikke glem å ta mange bilder for å huske øyeblikkene. Leksjon 7, endringer i sunn mat. Det er flott. Hvilke endringer har du gjort i kostholdet ditt? Vel, jeg har begynt å inkludere mer frukt og grønnsaker i måltidene mine. Det er et smart trekk. Ferske råvarer er så viktig for helsen. Ja. Jeg føler meg mer energisk, og måltidene mine er mer fargerike nå. Jeg elsker det. Å spise sunt kan være like hyggelig som det er fordelaktig. Nøyaktig. Jeg prøver også å redusere bearbeidet mat så mye som mulig. Det er en god idé. Hel mat gir bedre ernæring. Ja. Det er utrolig hvor små endringer kan gjøre en stor forskjell. Jeg er enig. La oss dele noen sunne oppskrifter neste gang vi lager mat sammen. Leksjon 8, hold deg motivert. Jeg opplever at å ha en treningskamerat hjelper meg å holde meg motivert til å gå hver dag. Det er en flott strategi. Det gjør treningsøktene morsommere, ikke sant? Ja. Vi holder hverandre ansvarlige, noe som er veldig nyttig. Absolutt. Det er fint å ha noen å dele reisen med. I tillegg kan dere presse hverandre til å prøve nye øvelser. Nøyaktig. Det holder ting friskt og spennende i rutinen. Jeg tror det også hjelper å feire hverandres fremgang. Ja. Litt oppmuntring går langt i fitness. La oss finne en tid til å trene sammen og motivere hverandre. Leksjon 9, weekendturplaner. Jeg tror en helgetur ville vært ideelt. Det høres ut som en god idé. Når vil du reise? Vi kan reise tidlig lørdag og komme tilbake på søndag. Perfekt. Det gir oss en hel dag til å utforske. Ja. Vi kan få mest mulig ut av tiden vår borte. Har du en bestemt destinasjon i tankene? Jeg tenkte å dra til fjells for å gå en tur.
Det høres fantastisk ut. Jeg elsker å være i naturen. Jeg også. La oss begynne å planlegge detaljene for turen vår. Leksjon 10, romtilgjengelighet. Ja, vi har et rom til deg. Fantastisk. Vi ser frem til oppholdet. Stor. Har du noen spesifikke preferanser for rommet ditt? Jeg vil gjerne ha et rom med fin utsikt hvis mulig. Absolutt. Vi har flere alternativer med vakker natur. Det høres perfekt ut. Jeg kan ikke vente med å slappe av og nyte severdighetene. Er det noe annet du vil be om under oppholdet? Kanskje noen anbefalinger for lokale attraksjoner? Selvfølgelig. Jeg vil gi deg en liste over steder du må se. Leksjon 11, den russiske revolusjon. Det 20. århundre brakte mange endringer i Russland, spesielt under revolusjon. Ja. Det var en så turbulent tid, med så mye på spill for alle involverte. Absolutt. Monarkiets fall endret historiens gang. Og skikkelser som Anastasia ble symboler på den endringen. Ja. Historien hennes er både tragisk og fascinerende. Jeg lurer på hvor annerledes ting ville vært hvis revolusjon ikke hadde skjedd. Det er interessant å tenke på den alternative historien. Definitivt. Innvirkningen på kultur og samfunn var dyp. Det er en påminnelse om hvor raskt ting kan endre seg i verden. Leksjon 12, reisefortellinger. Nylig dro jeg på en tur til Bali forrige måned. Det høres fantastisk ut. Hva var favorittdelen av turen? Jeg elsket å utforske strendene, de var helt fantastiske. Jeg har hørt solnedgangene der er fantastiske. Ja, det er de virkelig. Hver og en føltes som et maleri på himmelen. Prøvde du lokal mat mens du var der? Og, definitivt. Smakene var utrolige, spesielt den ferske sjømaten. Jeg kan bare forestille meg. Bali har en så rik kulinarisk scene. Det gjør det virkelig. Jeg kan ikke vente med å gå tilbake og utforske mer. Leksjon 13, piano passion. Jeg hørte deg spille piano, det er kjempebra. Ja. Jeg elsker å spille musikk. Opptrer du i noen band? Ikke for øyeblikket, men jeg har alltid ønsket å bli med en. Det hadde vært spennende. Å leke med andre gir en annen energi. Det gjør det virkelig. Jeg tror samarbeid kan inspirere til kreativitet. Absolutt. I tillegg er det en fin måte å møte nye mennesker som deler lidenskapen din. Ja. Jeg vil gjerne finne en lokal gruppe å jamme med. Du bør definitivt se nærmere på det. Det kan føre til noen fantastiske muligheter. Jeg vil. Musikk er en fantastisk måte å få kontakt med andre på. Leksjon 14, personlige historier. Det er en historie jeg ikke har lest i en bok eller lært i et klasserom.
Det høres spennende ut. Hva handler historien om? Jeg så det og levde det, akkurat som mange av dere. Det gjør det så mye mer effektfullt. Personlige erfaringer gir alltid gjenklang. Ja. De former vår forståelse av verden på en unik måte. Jeg er enig. Å dele disse historiene kan inspirere andre til å reflektere over sine egne reiser. Nøyaktig. Det er viktig å dele både kampene og triumfene. Ja. Disse fortellingene hjelper oss å koble oss på et dypere nivå. Jeg vil gjerne høre mer om dine erfaringer. Leksjon 15. Fotografi lidenskap. Kameraet kan fortsatt ta vakre bilder, selv med eldre modeller. Det er sant. Alt handler om dyktigheten til fotografen. Ja. Et godt øye kan utgjøre en stor forskjell i fotografering. Jeg elsker hvordan noen mennesker kan fange følelser gjennom linsene sine. Nøyaktig. Det er som å fortelle en historie uten ord. Ja. Hva slags fotografering liker du? Jeg er spesielt tiltrukket av landskapsfotografering. Det er fantastisk. Naturen har så mye vakkert å tilby. Jeg er enig. La oss planlegge en fotovandring sammen en gang. Leksjon 16. Romutsikt. Utsikt og romslige rom høres fantastisk ut. Ja. Jeg elsker å bo et sted som føles åpent og innbydende. Tok du en endelig beslutning om hvor du skulle bo? Jeg lener meg mot et sted som har både flott utsikt og komfort. Det høres perfekt ut. Den rette atmosfæren kan utgjøre hele forskjellen. Absolutt. Det forbedrer hele opplevelsen av å reise. Ja, og det er fint å ha et koselig sted å gå tilbake til etter en dag med utforsking. Jeg gleder meg til å sitte på balkongen og nyte naturen. Jeg også. La oss ferdigstille planene våre snart. Leksjon 17. Starter i morgen. Fra i morgen kan vi begynne vår nye rutine. Ok, det virker gjennomførbart. Bør vi fokusere på spesifikke mål? Ja. Jeg tror det vil hjelpe å sette klare mål for oss selv. Jeg er enig. Det holder oss motiverte og på sporet. Hva med å begynne med trening og sunn mat? Det høres flott ut. En balansert tilnærming er viktig. Ja. Vi kan støtte hverandre underveis. Absolutt. Å ha en kompis gjør det lettere å holde seg engasjert. La oss sjekke inn regelmessig for å holde hverandre ansvarlige. Leksjon 18. Deklutteringsstrategi. Godt valg. La oss ta ut alt og sortere gjenstander i beholdet, donere eller kaste hauger. Det høres ut som en solid plan. Det vil hjelpe oss å se hva vi virkelig trenger. Nøyaktig. Det er utrolig hvor mye vi samler opp over tid. Ja. Noen ganger holder vi på ting som ikke lenger tjener oss. Høyre.
Denne prosessen vil være forfriskende og befriende. Jeg gleder meg til å se hvor mye plass vi får. Det vil føles så mye lettere når vi er ferdige. Ja. Dessuten kan å donere gjenstander hjelpe andre, noe som er givende. Absolutt. La oss komme i gang. Jeg er klar til å rydde opp. Leksjon 19. Planlegging av aktiviteter. Jeg tenkte på timeplanen vår. Vi kunne gjøre en aktivitet om morgenen og en annen sent på ettermiddagen. Det høres ut som en god idé. Det gir oss tid til å slappe av innimellom. Ja. La oss bestille billetter til ettermiddagsarrangementet. Stor. Hva hadde du i tankene for morgenen? Kanskje vi kan besøke et lokalt museum eller gå en tur? Jeg elsker de alternativene. Begge er perfekte for å starte dagen. Nøyaktig. La oss bestemme oss snart slik at vi kan gjøre de nødvendige ordningene. Ja. Jeg er spent på å utforske alt. Jeg også. Det kommer til å bli en fantastisk dag. Leksjon 20. Endringer i atferd. For mennesker som har levd gjennom denne perioden, har endringene virket ganske betydelige. Absolutt. Det er fascinerende hvordan samfunnsendringer kan påvirke atferd. Ja, måten folk omgås hverandre på har utviklet seg mye. Jeg er enig. Teknologi, for eksempel, har forvandlet kommunikasjonsstiler. Nøyaktig. Folk er mer tilkoblet, men noen ganger føler de seg isolert. Det er sant. Det er interessant hvordan denne dynamikken utspiller seg i hverdagen. Ja, og å forstå disse endringene kan hjelpe oss med å navigere i forhold bedre. Definitivt. Det handler om å tilpasse seg verden rundt oss. Jeg tror det er viktig å reflektere over hvordan vi kan forbedre samhandlingen vår. Leksjon 21. Viktig å pakke. Ikke glem å pakke tursko, solkrem, insektmiddel og et førstehjelpsutstyr. God samtale. Disse elementene er avgjørende for en vellykket fottur. Ja. Riktig fottøy kan utgjøre en stor forskjell i løypa. Absolutt. Komfort er nøkkelen når du er ute i timevis. Og solkrem er et must for å beskytte mot solbrenthet. Definitivt. Jeg lærte det på den harde måten på min siste tur. Insektmiddel er like viktig for å holde insektene unna. Ja. Jeg tåler ikke når mygg ødelegger en vakker dag. Og et førstehjelpsutstyr sikrer at vi er forberedt på eventuelle mindre skader. Leksjon 22. Matlagingsstrategi. Det er en god plan. Jeg starter med å surre løk og hvitløk. Perfekt. Disse aromaene vil fylle kjøkkenet med så varm duft. Ja, og så legger jeg til tomatene for å la dem småkoke. Høres deilig ut. Det er utrolig hvor enkle ingredienser kan skape magi. Nøyaktig. Hva annet synes du vi bør ha med i retten? Kanskje noen friske urter for ekstra smak? Flott idé. Fersk basilikum eller oregano ville heve retten.
Absolutt. La oss sørge for at vi har alt forberedt før vi starter. Jeg gleder meg til å nyte dette måltidet sammen. Leksjon 23. Helgeplaner. Det høres gøy ut. Hvor lenge blir du på turen? Bare en uke, så hjem igjen. Jeg gleder meg til å utforske. En uke er en perfekt tid for å se mye. Ja, jeg har en liste over steder jeg vil besøke mens jeg er der. Det er flott. Hva står øverst på listen din? Jeg vil virkelig sjekke ut noen lokale markeder og prøve gatematen. Utrolig. Gatemat er ofte den beste måten å oppleve et sted på. Nøyaktig. Jeg gleder meg til å smake på alle de forskjellige smakene. La oss sørge for å planlegge reiseruten vår godt. Leksjon 24. Kostholdsendringer. Det er flott. Hvilke endringer har du gjort i kostholdet ditt? Vel, jeg har begynt å inkludere mer hel mat og mindre bearbeidede ting. Det er et smart trekk. Å spise hel mat kan virkelig øke helsen din. Absolutt. Jeg føler meg mer energisk siden jeg gjorde disse endringene. Ja. Frisk frukt og grønnsaker utgjør en slik forskjell. Jeg begynte også å lage mat, noe som hjelper meg å holde meg på sporet. Det er en flott strategi. Det sparer tid i løpet av uken. Nøyaktig. I tillegg er det tilfredsstillende å ha sunne måltider klare til å gå. Jeg vil gjerne høre mer om ideene dine til å forberede måltider. Leksjon 25. Fitness-motivasjon. For å holde motivasjonen oppe finner jeg at en treningskamerat virkelig hjelper. Det er en god idé. Det gjør treningen mye morsommere. Nøyaktig. Vi holder hverandre ansvarlige, noe som er så viktig. Jeg er enig. Det er fint å ha noen til å presse deg til å dukke opp. Ja, og det kan føre til å prøve nye øvelser sammen. Absolutt. Det holder ting friskt og morsomt. Dessuten er det oppmuntrende å feire hverandres fremgang. Ja. Litt motivasjon kan komme langt i fitness. La oss finne en tid til å trene sammen en gang. Leksjon 26. Ideer for helgetur. Jeg tror en helgetur vil være ideell for oss. Det høres perfekt ut. Når vil du reise? Vi kan reise tidlig lørdag og komme tilbake på søndag. Det gir oss god tid til å utforske. Nøyaktig. Har du en destinasjon i tankene? Hva med fjellene? Jeg vil gjerne gå på tur. Flott valg. Naturen ville vært fantastisk. Ja. La oss pakke utstyret og legge noen planer. Jeg er spent. Dette blir en fantastisk ferie. Leksjon 27. Pastaingredienser. Vi trenger noen ekstra ingredienser for å fullføre måltidet. Høyre. Jeg synes vi skal lage en pastarett. Høres bra ut. Hva slags saus skal vi bruke?
Jeg elsker en klassisk marinara, det er alltid en hit. Det er et godt valg. Fersk basilikum vil virkelig forbedre den. Ja. Og vi bør legge til litt hvitløk for ekstra smak. Perfekt. La oss samle alt vi trenger for å få det til. Jeg gleder meg til å lage noe deilig sammen. Jeg også. Matlaging med ferske råvarer er det beste. Leksjon 28, London Eye. En tur på London Eye gir fantastisk utsikt over byens silhuett. Absolutt. Det er et must når du besøker London. Ja. Panoramautsikten er fantastisk, spesielt ved solnedgang. Jeg kan bare forestille meg hvor vakkert det må se ut der oppe. Nøyaktig. Å se Themsen og alle landemerkene er utrolig. Jeg vil gjerne ta mange bilder der oppe. Ja. Det er et perfekt sted for minneverdige bilder. La oss sørge for å inkludere det i reiseruten vår. Definitivt. Det blir et høydepunkt på turen vår. Leksjon 29, hjemmelage pizza. Det høres gøy ut. Hva lager du i dag? Jeg lager hjemmelage pizza fra bunnen av. Virkelig? Det er kjempebra. Hvilket pålegg har du tenkt å bruke? Jeg tenker på en klassisk margherita med fersk basilikum og mozzarella. Det høres deilig ut. Ferske ingredienser utgjør hele forskjellen. Ja. Jeg elsker hvor tilpassbar pizza kan være. Absolutt. Vi kunne til og med lage halv og halv pizzaer for variasjon. Flott idé. La oss lage noen morsomme pålegg sammen. Jeg gleder meg. Å lage mat sammen er alltid hyggelig. Leksjon 30, presidentens ambisjoner. Det er interessant hvordan han ble kjent utenfor Texas. Ja, men hvorfor ville så mange at han skulle stille som president i 2000? Jeg tror det var hans karismatiske personlighet som trakk folk inn. Absolutt. Han hadde måte å få kontakt med mennesker på et personlig nivå. I tillegg ga bakgrunnen hans i Texas-politikk ham en sterk base. Ja. Det var avgjørende for å få nasjonal oppmerksomhet og støtte. Mange så ham som et friskt alternativ til de etablerte politikerne. Nøyaktig. Budskapet hans fikk gjenklang hos mange velgere. Det er fascinerende hvordan offentlig oppfatning kan endre seg så raskt i politikk. Leksjon 31, plante trær. Jeg tror å støtte organisasjoner som planter trær kan gjøre en forskjell. Absolutt. Trær er avgjørende for miljøet og klimaet vårt. Ja. De bidrar til å redusere karbondioksid og gir oksygen. I tillegg skaper de habitater for dyrelivet, noe som er så viktig. Nøyaktig. Og plante trær kan også forskjønne lokalsamfunn. Ja. Det er en enkel handling som kan ha en varig innvirkning.
Jeg elsker hvordan slike initiativ engasjerer folk i miljøforvaltning. Definitivt. Den oppfordrer alle til å ta del i å beskytte planeten vår. La oss se etter lokale organisasjoner vi kan støtte sammen. Leksjon 32, oppfølging. Vi må følge opp alt for å sikre at det er i rute. Ja, utmerket. Vi har ikke råd til noen forsinkelser i dette prosjektet. Nøyaktig. Rettidig kommunikasjon er nøkkelen til å holde ting i gang. Jeg er enig. Det er viktig å sjekke inn med alle involverte. La oss lage en liste over alle oppgavene som trenger vår oppmerksomhet. God plan. På den måten kan vi prioritere det som haster mest. Ja. Jeg tar meg av å kontakte leverandørene for oppdateringer. Og jeg kan kontakte teamet for å bekrefte fremgangen deres. Perfekt. Vi omgrupperer etterpå for å diskutere de neste trinnene våre. Leksjon 33, navigering av endringer. I hvilken grad har du lagt merke til endringene i omgivelsene? Det er imponerende. Jeg har sett en del forandringer i det siste. Fant du frem til slutt, eller trengte du hjelp? Jeg klarte å finne veien, men det var litt forvirrende i starten. Jeg kan relatere. Nye steder kan være overveldende inntil du blir kjent. Ja, men å utforske kan også være en del av moroa. Absolutt. Hvert hjørne som snus kan føre til nye oppdagelser. Jeg elsker eventyret med å finne skjulte perler i en by. Jeg også. Det gjør reisen så mye mer spennende. Leksjon 34, shoppingeventyr. Ganske moro. Hvor gikk du? Jeg besøkte noen lokale markeder og fant noen flotte butikker. Noen gode butikker du anbefaler? Ja. Jeg fant en fantastisk butikk med unike klær. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker å oppdage slike skjulte perler. Jeg også. Det er alltid spennende å finne noe spesielt og annerledes. Fant du noe du ikke kunne la være å kjøpe? Absolutt. Jeg kunne ikke la gå fra meg et vakkert håndlaget skjerf. Det er fantastisk. Skjerf kan virkelig gi stil til ethvert antrekk. Leksjon 35, høflighet er viktig. Noen atferd kan irritere andre. Det er viktig å være oppmerksom. Absolutt. En høflig person unngår å spille musikk for høyt på offentlige steder. Ja. Det er et godt eksempel på å ta hensyn til andre. Jeg tror enkle handlinger av vennlighet kan gjøre en stor forskjell. Definitivt. Det skaper et hyggeligere miljø for alle. Ja, og det setter en positiv tone i sosiale interaksjoner. Jeg er enig. Å være høflig kan føre til bedre kommunikasjon generelt. Nøyaktig. La oss gjøre det til et poeng å praktisere vennlighet i hverdagen. Det er en god idé. Små bevegelser kan ha stor innvirkning.